Velkommen tilbake til 5080 Nyhetskanalen. Vi skal se på våre toppsaker. Movember skaper oppmerksomhet om at ikke alle kler bart. Veldedighetsaksjonen for menns helse Movember går nå mot slutten, og landets kvinner mener den har skapt oppmerksomhet om en viktig sak. Du, vet hva? Jeg føler at vi denne måneden har fått satt fokus på at ikke alle menn kler bart. Og jeg tenker at det er rett og slett ikke alle menn som bør se ut som konemishandlere. Facebook-gruppen Ta barten teller nå flere tusen kvinnelige medlemmer. Gruppen ble for øvrig dannet i november i fjor, da Klaus Lundekvam gikk rundt med det som så ut som et dødt lemen under nesen. Da skal vi høre at kveldens hovedsending på 5080 Nyhetskanalen blir en noe spesiell sending. Journalist Vibeke Strand. Ja, vi skal nemlig gjennomføre en terrorøvelse her i nyhetskanalen 5080. Dette er for å kontrollere om kriseberedskapen er god nok. Skulle det oppstå en reell krisesituasjon, er vi nødt til å være 100% sikre på at kanalen kan håndtere dekningen på en optimal måte. Ja, jeg vet jo det. Hvorfor forteller du det til meg? Jeg fikk beskjed om at jeg skulle komme hit og opplyse seerne. Seerne? Du så jo på meg. Vi får øve på dette. Det er nemlig derfor vi har terrorøvelse. Her på 5080 Nyhetskanalen klokken 22.15 og på NRK 3.